på Aker stadion. Skal gjøre seg klare til avspark her. Kommer inn på vingbekkene. Bjørn Bakk starter. Samme gjør Isak Helstad Amundsen. Debutant. Samson Tijani. Hentet fra Red Bull Salzburg på lån. Og disse lange kastene som en spisskompetanse. Helt inn mot femmeteren. Ut i returrommet. Der Raffen. Og det en vanvittig åpning! Simen Raffen Fredrikstad, gutten! På volley fra 18 meter! Det er Haugen som klarerer, og der står han. Og det meget godt teknisk utført av Simen Raffen. Han ikke ser en stoppskårer i tilløpet. Åh, smeller til! Men Fischer med på. Går for keeperhjørnet der, Magnus Wolff Eikrem. Fredrikstads meget gode målvakt. Her kommer hjørnesparket fra Wolff Eikrem. Og på bakerste, der utligningen! Kristoffer Haugen! Fischer for banen, men Haugen, han har vært savnet. Isak Helstad Amundsen sysser den videre. Og Kristoffer Haugen står dønn alene og kan hamre den i nettmaskene bak. Kommer Jørnes Parke. Lander og sipper kjær, og det bra treff! Fra 20. 23. Her kommer hjørnesparket fra Jeppe Kjær. Åh, det bra! Det et frispark, ikke et hjørnespark selvfølgelig. Treffer mål. Det et halvspektakulært forsøk av Skogvold. Fra Pussedal da. Kommer den hos Wolff Eikrem. Trer gjennom Brynildsen. Chipper forbi Fischer. Der Kvile. Slås den ut, og det bra slått, og det bra skudd, og retur! Breivik. Haugen. Og der Martin Bjørnbakk, og stang i Molde foran! Han har knapt spilt fotball, Martin Bjørnbakk! Siden desember i fjor. Og her ruver han i feltet. Haugen med utligningen og et delikat innlegg på ledermålet. På seg igjen har Linnes i støtte. Der de. Her er det flotte kombinasjoner. Breivik får spilt videre, og der kommer avslutningen. Forspillet her. Og det der avslutningen. Ny mulighet her for Fredrikstad. Inn fra Bjørlo. Og der kommer fall. Åh, det en glimrende redning av Pusiadala. Sånn. Bjørlo får med seg den. Kombinerer med Sondre Sørløk. Havner hos Bjørlo, og som blåser den over mål. Men en bra Fredrikstad-mulighet. Brynildsen til Wolff Eikrem.
Videre til Kristoffer Haugen, innlegget bak I feltet, og der det fire for Molde. Det med Skogvold, Haugen står opp. En og to ganger. Susser den Haugen. Og hvor feikrem ser den passningen til Ola Brynildsen. Passningen der, det bare han som slår I Eliteserien. Ola Brynildsen tilbake på Aker stadion. Arnes Wolff Eikre. Brynildsen. Breivik. Jeg tror ikke det offside på Magnus Wolff Eikre. Så legger han den tilbake. Fischer redder den første, men ikke den andre. Så kommer flagget. Men ikke sikker på at det var offside på Magnus Wolff Eikre. Der, scoring! Magnus Wolff Eikre. Pasningen der lander på foten til Brynildsen. Som avslutter I mål, men flagget kommer. Ja, det der. Det fortellende goll, det. I turven kommer Breivik. Det der, det går I stolpen faktisk. Fra Emil Breivik. Jeg tror det et skuddforsøk. Spiller ingen rolle. Dette har vært en festaften.